Takk for at jeg får denne anledningen å snakke om Guds barmhjertighet og botens sakrament. Desember 2015 utropte pave Frans et ekstraordinært jubelord, barmhjertighetsjubileum, i barmhjertighetens den. Med dette barmhjertighetens ord ønsker paven at de troende kan oppdage Gud i sitt liv. Det er mitt ønske at jubelordet skal være en levende opplevelse av Gud er nær. Hans ømhet nesten til å ta og føle på. Slik at hver kristen tro kan bli styrket og vitnesbyrdet blir stadig mer virksom, sa han. Selv om det ekstraordinære barmhjertighetsjubileet har blitt feiret, gi meg fortsatt anledning å snakke om Guds barmhjertighet. Også i møte med Gud og botens sakrament opplever vi Guds barmhjertighet. Vi går i møte med ansiktet til Gud som tar imot og tilgir og glemmer fullstendig synden som er begått. Det er viktig at denne stunden forenes først og fremst med botens sakrament og med refleksjonen over barmhjertigheten for å oppnå den fullstendige og omfattende tilgivelses nåde gjennom kraften i Guds kjærlighet, som ikke utelukker noen. En frukt lev med tro, håp og kjærlighet. Med dette foredraget håper jeg at vi kan betrakte Guds barmhjertighet ved å syndiggjøre tegnene på Guds nærvær og nærhet både i ord og i sakramentene, som overskrider alle menneskelige grenser og stråler over syndens mørke. Hvordan Gud møter sin menneske, sin skapning. Den kristne tro på Gud kan komme til uttrykk på ulik vis. Trosbekjennelsen er en måte. I den blir den formulert i ord hvem Gud er for oss, og hva han ønsker å være for oss. En annen måte å vise troen på er å feire sakramentene. I dem knyttes handlinger sammen med ord og Guds virkning på mennesket. I disse handlingene ønsker Gud å komme nær oss, fornye, helbrede og befri hele mennesket med legeme og sjel. Ved sakramentene blir gjenopplevd, kan mennesket lære å tro på Gud som en kristen, og bli stadig dypere fortrolig med hemmeligheten i sitt liv. Ord som vi vet er meget viktig for oss mennesker. Gjennom dem meddeler vi oss. Gjennom dem får vi del i andres liv. Slik oppstår og vokser fellesskapet mellom mennesker. Det finnes ord som vi lever ut fra. Ord som uttrykker henvendelse, medlidenhet og gjensidig glede. Og som gir den livsnødvendige erfaringen av å være blitt godtatt. Oppmuntrende og rosende ord viser oss at vi kan noe. Kritiske ord hjelper oss til å finne vår vei. Ord som gir håp, la oss bryte opp og gå inn i fremtiden. Guds ord er svært viktig for oss. Gjennom det meddeler Gud seg selv seg til menneskene. Vi kan og skal leve av det. I hans ord, når vår Guds virksomme vilje oss, at alt skal bli godt, med begynnelse her og fra nå av. Da mennesket tar imot og virkelig lever Guds ord, oppstår og vokser fellesskapet mellom Gud og dem. I lesningene fra Bibelen gjenopplever vi vår fremste historie. Fortsatt er det slik at Gud henvender seg til menneskene som til venner og søker omgang med dem. Bibelen er den store fortellingen om Guds barmhjertighet. I den hellige skriften blir Gud presentert som den barmhjertige Gud. Når han åpenbarer seg for Moses, slik andre Mosebok forteller. Herren er Herren, en barmhjertig og nådig Gud. Send din vrede og rik på miskunn og sannhet. Han holder fast på sin miskunn i tusen slektlighet og tilgir synd, skyld og lovbrudd. Fra 2. Mosesbok,
kapittel 34, vers 5-7. Og så i andre tekster gjenfinner vi denne formuleringen i ulike varianter, men vekten blir alltid lagt på barmhjertigheten og på Guds kjærlighet som andre går trett av å tilgi. For eksempel i Jonas bok, kapittel 4, vers 2, Joel, kapittel 2, vers 13, salme 86, salme 145, og for eksempel salme 103, knyttet til kong David, som har en personlig og konkret erfaring av Guds godhet og miskunnhet, at han er blitt tilgitt og henbredet. Vær meg nådig Gud, efter din miskunnhet, uslett mine overtredelser, efter din store barmhjertighet. Også salme 103 gir uttrykk for dette. Han tilgir all skyld og leger alle dine sykdommer. Han frir ditt liv fra graven og kroner deg med kjærlighet og barmhjertighet. Herren er barmhjertig. Dette ordet vekker assosiasjoner om ømhet, om holdningen en mor har overfor sitt barn. Det er faktisk slik at det hebraiske ordet rechem, som er brukt i Bibelen, får en til å tenke på indre organer, eller også på morslivet, setet for følelse, stedet for emosjoner, det som man bærer noe i. Så det maner fram bindet av en Gud som blir rørt og myk for oss, som en mor når hun løfter opp barnet sitt og bare ønsker og ønsker beskytte og hjelpe det, klar til å gi alt, også seg selv. Det er dette bindet som ordet antyder, altså en kjærlighet som man i beste mening kan si angår de indre organene. Det er den innerligste kjærlighet. Og så stod det skrevet at Herren er nådig, i den betydning at han viser nåde, at han har medlidenhet, og at han i sin storhet bøyer seg ned til den som er svak og fattig, at han alltid er klar til å ta imot og forstå og å tilgi. Om den barmhjertige Gud sies det også at han er sent til vrede, bokstavelig talt, langpustet, altså at han puster overbærende og tålmodig. Gud vet og venter. Hans tide er ikke menneskene, utålmodige tider. Han er den kloke bonden som vet å vente. Han gir det gode kornet til å vokse tross ugresset. Til slutt betegner Herren seg selv som rik på kjærlighet og trofasthet. Så vakker denne definisjonen av Gud er. Den sier alt. Gud er stor og mektig. Men denne storheten og makten blir brukt til å ønske oss som er så små, så udukelige. Det ordet kjærlighet som er brukt her betyr hengivenhet, nåde, godhet. Dette er den kjærligheten som tar det første skrittet, som ikke avhenger av menneskelig fortjeneste, men er absolutt gratis. Det er den guddommelige omsorgen som ingenting kan stoppe, ikke engang synden, fordi den vet å gå hinsides synden, overvinne det onde og tilgi det. Det gamle testamentet forberedte og ledet oss til den fulle åpenbaringen av Jesus Kristus. Vend om og tro på evangeliet. Med disse ord begynte Jesu virke og forkynnelse. Dette var et kall til omvendelse, til å vende om fra det onde, fra synd og fra alt som skadet oss til et liv i renhet, godhet og helighet. Et kall til et nytt liv med Gud. Helt fra Jesu tid har kirken forkynt at Gud først og fremst kjennetegnes ved den kjærlighet, nåde og miskunn han har vist oss menneske. Kristi kjærlighet viser seg i at han søker den fortapte
och helbrede den syke. Därför ger han oss sakramenten som ger helbredelse och genresning, hvor vi befris från synden och styrkes i vår fysiska och andliga svaghet. I skriften hör vi många gånger Jesus som sa: "Det är inte de friska som trenger läge, men de syke. Jag är inte kommet för att kalla rättfärdige, men syndere." Markus kapitel 2, vers 17. Eller: "För människosönnen är kommet för att leda efter de bortkomna och bärga dem." Lukas kapitel 19, vers 10. I det nya testamentet finner vi så många lignelser som hjälper oss till att förstå hur uendlig stor Guds barmhjärtighet, Guds visdom är. Barmhjärtigheten är det viktigaste i budskapet till Jesus. I Johannes evangelie hör vi för exempel om äktenskapsbrud. Vi möter Jesus där han sitter samman med en hel folkmängde och läser från katekismen. Han undervisste dem. Där kom de skriftlärde och fariserna bort till dem med en kvinna föran sig, kanske med händerna bundet. Denna kvinnan är grepet fast gärning i äktenskapsbrud. De kommer med en offentlig anklage som fariserna och de skriftlärde var i fart med hos steine, slik Moseloven föreskrev. I likhet med banning och avgudsdykelse blev detta betraktat som en mycket allvarlig synd i följe Moseloven, och straffen var dödsstraff vid stening. Texten berättar att de ställde Jesus ett spörsmål: "Vad ska vi göra med denna kvinnan? Du snackar till oss om godhet, men Moses har sagt oss att vi ska ta livet av henne." Och Jesus, som bara ville vara alene med kvinnan och tala till hjärtat hennes, svarade där: "Den av dere som är utan synd kan kasta den första stenen på henne." Och folket gick långsamt sin väg efter att de hade hört dessa orden. Därmed är ögonblicket kommet för skriftefaren Jesus. Han blir alene med kvinnan som står föran ham. Men Jesus böjde sig ned och skrev på jorden med fingren. Jesus redde livet hennes. Han bad den som var utan synd om att kasta den första stenen. När de gick sin väg allesammen, till kvinnan sa Jesus: "Heller icke jag fördömer dig, gå bort och synd icke mer för nu av." Jesus utmycke icke kvinnan som har begått äktenskapsbrud. Han säger till henne: "Vad har du gjort? Nu gjorde du det, och samman med vem gjorde du det?" Han säger tvärt emot din henne att hon ska gå och icke synda mer. Vi vet icke hur hennes liv blev efter detta möte, efter denna händelsen och de orden Jesus sa till henne. Det vi vet är att hon blev tingit. Vi vet att Jesus säger att man ska tinge 70 gånger 7. Det viktiga är att man hela tiden vänder tillbaka barmhjärtighetens och nådens utspring. Guds barmhjärtighet är stor. Gud ingick bara med en befaling, men med ett kärten. Och med barmhjärtighet sätter Jesus sig ut över loven och tingi vid att kärtegna sårene efter våra synder. För att visa barmhjärtighet sätter Jesus sig ut över loven som föreskrev stening. Samtidigt rådde han kvinnan till icke att synda mer. Och här ser vi den barmhjärtige inställningen hans. Hans försvarar syndaren mot fienderna. Han försvarar syndaren mot en rättfärdigdom. Guds barmhjärtighet kom också till uttryck i festligheten, som vi tydligt kan läsa om i Lukas evangelie. Jag säger dere, på samma måte blir det större glädje i himmelen över en synde
som venter, enn over 99 rettferdige som ikke trenger omvendelse. Lukas kapittel 15, vers 7. Det får meg bestandig til å tenke på fortellingen om den bortkomne sønn. Han som sløser bort arven sin før han vendte hjem til sin far. Beretningen om den fortapte sønn forteller oss ikke bare om den unge mannen som var døv for kjærlighetens stemme, men det handler at Gud åpenbarer seg som barmhjertighet. Gud er en omsorgsfull far, aktpågivende, rede til å ta imot et hvilket som helst menneske som tar skritt, eller som har et ønske om å ta et skritt hjemover. Han står og speider mot horisonten. Han passer på. Han venter på oss. Ingen menneskelig synd er så stor at den kan overskygge eller begrense Guds barmhjertighet. I lignelsen om den fortapte sønn merker vi faren. Han venter bestandig, og det er aldri for sent. Slik er han. En far som venter i døråpningen, som oppdager oss mens vi fremdeles er langt borte, og som blir rørt, og som kommer løpende mot oss og kaster seg om halsen på oss og kysser oss ømt. Gud blir aldri lei av å tilgi oss fordi han er Gud, fordi han er barmhjertighet. Jesus stod der med utstrakt hånd, klar til å gripe fatt i oss og dra oss opp av synden, til og med opp av den ondskapens avgrunn vi har falt ned i. Jesus venter på oss. Han går oss i møte. Han rekker oss hånden. Han har tålmodighet med oss. Gud er trofast. Det som Jesus lærer oss her er viktig. Det at vi er Guds barn, er frukten av kjærlighetens i fars hjerte. Uansett hvilken situasjon jeg befinner meg i livet, må jeg ikke glemme at jeg aldri slutter å være Guds barn. Barnet til en far som ønsker meg, og som venter på at jeg skal vende tilbake, selv i den mest forferdelige livssituasjonen, venter Gud på meg, og vil omfavne meg. Gud venter på meg. Guds barmhjertighet vil være alltid, større enn enhver synd. Om vi bare løfter blikket opp fra vår egen person og våre sår, og i hvert fall åpner oss andre så lite, slik at hans nåde kan slippe inn. Da utretter Jesus miraklet også med vår synd, med det vi er, med vår elendighet, vi som er intet. Slik Paulus skriver i sitt brev til romerne. Men der synden ble stor, ble nåden enda større. I Romers brev, kapittel 5, vers 20. Kirkefedrene snakker om dette. Den hellige Ambrosius sier: skylden har gagnet oss mer enn den har skadet oss, fordi den har gitt Guds barmhjertighet anledning til å frelse oss. Sitert fra Om jomfrustanten, nummer 104, og videre: Gud ville heller at det skulle finnes flere mennesker å frelse, og som han kunne tilgi for deres synde, enn å ha bare den ene Adam, og han forble fri for skyld. Fra Om paradis, nummer 47. Gud viste sin barmhjertighet, misericordia, det vil si omsorg for de elendige, og åpne sitt hjerte for den som lider. Barmhjertighet er Gud som omfavner, Gud som offrer seg selv, som tar imot, som bøyer seg og tilgir. Jesus har sagt at han ikke er kommet for de rettferdige, men for syndene. Han er ikke kommet for de friske, som ikke har behov for noen lege, men for de syke. Det er den ugrunnelige godhet som Herren hele tiden gir sitt skaperverk, som den gjennom Jesus Kristus lar mennesket
erfare Guds godhet. Vi har alle sammen sauer som er blitt funnet igjen og samlet inn av Herrens barmhjertighet, og vi er kalt til å samle inn hele flokken sammen med ham. Vi kjenner alle bindet av den gode hyrde som bærer det bortkomne lammet på skuldrene. Dette ikonet har alltid stått for Guds barmhjertighet. Han avfinner seg aldri med å miste en eneste av oss. Lignelsen dreier seg om gjeteren, den bortkomne sauen og resten av saueflokken. Men det er bare gjeteren som handler, ikke sauene. Hovedpersonen er gjeteren, og alt avhenger av ham. Lignelsen blir innledet med et spørsmål. Dersom en av dere eier 100 sauer og mister en av dem, la han da ikke de 99 være igjen ute i ødemarken og lete etter den som er kommet bort, til han finner den? I Lukas kapittel 15, vers 1-7. Det Jesus vil lære oss her, er heller at ingen sau må komme bort. Herren kan ikke avfinne seg med at et eneste menneske kommer bort. Gud handler som en som søker sine bortkomne barn. Den sauen som trenger ham mest, den mest ensomme, den mest ustøtte, får feire og glede seg med alle når han finner dem igjen. Gud nøyer seg ikke bare med ordet. I Johannes evangeliet heter det: og ordet ble kjøtt og har bodd iblant oss. Denne setningen taler om det mysterium at Gud kunne bli berørt i et menneske, og selv rørte ved menneskene. Han ble syndelig og kunne bli sett. Han bodde hos menneskene, var underveis med dem, spiste og drakk med dem. Dette gjorde han i sin sønn som ble menneske. I ham uttrykte Gud seg slik som det vel ikke er mulig i noe ord, og menneskene tok ikke imot ham. Ved dette led og døde sønnen, for gjennom denne kjærlighetens vei likevel å kunne forsone alt og alle med Gud. Ved dette ble denne død til en vei inn i livet for ham og for oss. Dette er tegnet på Guds kjærlighet, som gjør alt godt igjen. Jesus selv, nå snakker jeg litt om innstiftelsen av sakrament, av botens sakrament som bevitnes av Bibelen. Jesus selv tinga syndene til mange enkeltmennesker han møtte. I katekismen sier Kristus innstiftet botsakramentet for alle syndige medlemmer av kirken, fremfor alt for dem som har falt i alvorlig synd etter dåpen, og slik har mistet dåpens nåde og såret det kirkelige fellesskap. Dem gir botens sakrament en ny mulighet til å omvende seg og finne tilbake til den rettferdiggjørende nåde. Jesus anså dette som store tegn på at Guds rike vokser frem, hvor alle sår blir henbredet og alle tårer skal tørkes bort. Jesus tinga synden i den hellige ånds kraft, og han ga kraften videre til apostlene. Et viktig vitnesbyrd har vi i Johannes evangeliet. Jesus sa til dem: fred være med dere. Liksom Faderen har sendt meg, sender jeg dere. Og da han hadde sagt dette, åndet han på dem og sa: ta imot den hellige ånd. Dersom dere tilgir noen deres synder, er de dem tilgitt. Dersom dere holder syndene fast for noen, er de fastholdt. Dette skjer rett etter oppstandelsen, og det er det første møtet mellom Jesus oppstått fra de døde og apostlene, noe som understreker hvor viktig videreføring av Guds tilgivelse er. Det at Jesus også forteller apostlene, er slik Gud Fader sendte Jesus for å bringe Guds tilgivelse til menneskene. Slik sender Jesus apostlene
for å gjøre det samme og videreføre hans tilgivelse i verden. Siden Jesus ga apostlene den oppgaven, er det kirken gjennom biskopet og prester meddeles syndforlatelsen og fastsette botsøvelsen, be for synderen og gjør bot sammen med ham. Slik bor synderen helbredet og igjen innsatt i det kirkelige fellesskap. Plikten til å bekjenne syndene fremholdes også i Johannes første brev. Dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig, så han tilgir oss syndene og renser oss fra all urettferdighet. Det er all grunn til å tro at Johannes her har føye botens sakrament eller forsoningssakrament, vis innstiftelse han hadde berettet om i sitt evangelium. For lenge før Kristi tid var jødene vant til å bekjenne sine synder, og allerede av den grunn er det ikke merkelig at en slik praksis også eksisterte hos de kristne. Syndsbekjennelsen var foreskrevet av Moseloven. Når noen blir skyldig i noen av disse ting og bekjenner det han har syndet i, og presten skal gjøre forlikelse for ham og fri ham for hans synd, i 3. Mosebok i kapittel 5, vers 5-6. I Ordspråkenes bok sier det: «Den som skjuler sine overtredelser har ingen lykke, men den som bekjenner dem og avstår fra dem, finner miskunn.» Kapittel 28, vers 13. I Siraks visdoms formane: «Skam deg ikke for å bekjenne dine synder.» David fikk tilgivelse for sin synd da han bekjente den for Natan. Ved en offentlig syndsbekjennelse ba jødene om Guds miskunn da de kom tilbake fra landsflyktigheten. At syndbekjennelse var noe naturlig for jødene, ser vi også av at hele Judea og alle de fra Jerusalem og hele landet omkring Jordan gikk ut til Johannes og ble døpt av ham, i det de bekjente sine synder. Et så viktig midten til bot har Jesus ikke avskaffet, men tvert om, i likhet med dåpen, opphøyet til et sakrament i sitt rike. Kirkehistorien viser at botens sakrament har vært i bruk for de eneste kristne av. Skriftemålspraksisen har nok gjennomgått en utvikling, men det vesentlige i den, nemlig en angerfull syndsbekjennelse for presten og en autoritativ forsoning gjennom ham med kirken og Gud, har i alle århundre vært det samme. Allerede i det gamle skrift, de 12 apostels lære, en slags katekisme fra årene 85-90, tales det flere ganger om skriftemålet, som tydeligvis fortsettes å være en fast praksis. Og den sier: «I menigheten skal du bekjenne dine synd, bekjenne dine overtredelser, og ikke komme til bønnen med en dårlig samvittighet.» I kapittel 4: «Når dere er samlet på Herrens dag, så bryt brødet og hold takksigelse etter at dere har bekjent deres overtredelser, for deres offer må være rent.» I kapittel 14. Syndene måtte bekjennes i menigheten. Det mentes altså ikke en bekjennelse for Gud alene. At man avla sin syndbekjennelse for prestene bekreftes av det at det straks etterpå tales om de prester som måtte innsettes, og som fremfor alt måtte være saktmodige. Ved å anta at det siktes til det sakramentale skriftemål, forstår vi også bedre hvorfor de troende så trengt måtte
opfordres til denne bekjennelse. En liturgisk fellesbønn krever ingen selvfornektelse, fornedrelse, og ville de troende nok av seg selv ha tatt del i. En lignende oppfordring til skriftemålet, som en forberedelse til nattverdsgudstjenesten, finnes i det såkalte Barnabas brev, fra kort etter året 100. Du skal bekjenne dine synder, og ikke komme til bønnen med en dårlig samvittighet, i kapittel 19. Den romerske biskop Clemens, for eksempel, formaner i sitt brev til korintene en del mennesker som hadde fått stridigheter til å bekjenne sine synder og underkaste seg prestene og ta imot tuktelse til mot. Det såkalte andre Clemens brev fra før året 150 advarer mot å utsette skriftemålet, fordi når vi har forlatt denne verden, kan vi ikke mer bekjenne våre synder eller gjøre bot. Hermes taler i sitt skrift Hyrden mellom året 140 til 155 om den bot som Herren i sin store barmhjertighet hadde opprettet, og som han hadde gitt kirken myndighet over. Jeg hopper litt over her. Det er en del til mange. Jeg tar en Cyprian og Ambrosius noen. Cyprian, for eksempel, biskop i Afrika, født kirke år 200, formaner at enhver må bekjenne sin synd mens han ennå er i denne verden, når hans bekjennelse ennå kan bli mottatt, og den av prestene med delte bot og tilgivelse ennå behager Gud. Da tar vi den siste fra Augustins skriftskrifte. Botens sakrament inntar en stor plass i Augustins skrifte. Ingen skal si, jeg gjør bot i hemmelighet for Gud. Herren som tilgir, vet at jeg gjør bot, vet at jeg gjør bot i mitt hjerte. Er det da sagt forgjeves, hva som helst du løser på jorden, skal være løst i himmelen. Er da nøklene forgjeves blitt gitt til kirken, skal vi til intet gjøre evangeliet Kristi ord. Hvordan mennesket møter Gud i kirken og i liturgien? Fremfor alt er vi kalt til å feire barmhjertigheten. For en rikdom i kirkens bønn, når kirken påkaller Gud som den barmhjertige far, ikke bare blir barmhjertigheten påkalt gjentatte ganger i liturgien, men den blir virkelig mottatt og levd. For når vi i tro ber å påkalle barmhjertigheten, blir den gitt. Når vi bekjenner at den er levende og virkelig, forvandler den oss virkelig. Dette er grunnleggende i vår tro. Under messen blir det stadig vist din Guds barmhjertighet og miskunn. Vi kan finne en del eksempler. Det første eksempelet er fra begynnelsen av messen. At du har bekjent våre synder og bedt om tilgivelse med ordene Kyrie eleison, får vi straks svaret: den altmektige Gud miskunne seg over oss, tilgi våre synder og føre oss til det evige liv. Mange kirkebønner i fastetiden påkaller Guds barmhjertighet. Vi hører kirkebønnen i 30. søndag i fasten, og den lyder slik: Hellige Gud, du som er opphav til alt miskunn og godhet, du har vist oss at både midlene mot synd er faste, bønn og gav mildhet. Se i nåde til denne bekjennelse av vår skrøpelighet, slik at vi som tynges av vår samvittighet, må løftes opp av din miskunn. Den eukaristiske bønn med søndagsprefasjon 7 lyder slik: For så høyt ønsker du verden, at du i miskunn sendte oss forløseren, for at han skulle bli et menneske som vi, dog uten synd. Den fjerde eukaristiske bønn er en hymne om Guds barmhjertighet.
Da vi tapte ditt vennskap ved å vende oss fra deg, overga du oss ikke i dødens vold. I din godhet kom du av alle mennesker til hjelp, så de kunne søke deg og finne deg. Forbarm deg over oss alle, er den ukristige bønn nummer to som presten ber om, slik at de troende får del i det evige liv. Etter Fadder vår fortsetter presten bønnen ved å påkalle frihet og frigjøring fra synd ved hjelp av Guds nåde. Og før fredens tegn ber presten, se ikke på våre synder, men på din kirkes tro. Også det er i det ukristiske offeret at feiringen av den guddommelige barmhjertigheten når sitt høydepunkt. Det ukristiske offeret er minnet om Kristi påskemysterium, som er kinden til frelse for alle mennesker. I botens sakrament og i sykesalvingens sakrament påkaller vi Guds barmhjertighet. I absolusjonsformularet lyder slik: Gud, vår barmhjertige Far, har ved sin Sønns død og oppstandelse forsonet verdens med seg og sendt den hellige ånd til syndernes forlatelse. Han gir deg ved sin kirkes tjeneste tilgivelse og fred. Den oppstandne fant og finner mennesker som tar imot ham. I dem virker han gjennom sin ånd. Ved å vitne gjennom sitt liv og sine ord skal de nå synliggjøre hva Guds vilje på jord er, og hvordan han begynner å gjøre hjeltene. På den måten skal kirken selv være et tegn på Guds nærvær og et tegn på Guds kjærlighet. Ved begynnelsen av barmhjertighetsord gjorde pave Frans oppmerksom på synden som fører til lidelsens tilstand. I verden kommer dette til uttrykk gjennom at man bare søker sin egen interesse, nytelse og ære, og håper opp rikdom, mens de kristnes liv ofte er forkledd i hykleri og varslighet. Alt dette strider mot barmhjertigheten. Egenkjærligheten gjør barmhjertigheten til en fremmed i verden, og den antar så mange former at vi ofte ikke engang er i stand til å erkjenne dem som begrensninger og som synd. Derfor er det nødvendig å erkjenne at vi er syndere, for å styrke vissheten om den guddommelige barmhjertigheten. Samtidig oppfordrer paven oss å vende om. Den nødvendige fornyelse som fører oss til en levende og livgivende erfaring av Guds barmhjertighet, og ved å motta botens sakrament. Å motta det sakramentet som forsoner oss med Gud, sier paven, er å få direkte erfaring med hans barmhjertighet. Det er å finne Far som tilgir. Gud tilgir alt. Gud forstår også med våre begrensninger. Han forstår oss også med våre selvmotsigelse. Og ikke nok med det. Med sin kjærlighet forteller han oss at nettopp når vi bekjenner våre synder, er han enda nærmere oss og maner oss til å se framover. I vårt møte med Gud i sakramentene bringer vi vår tro på ham til uttrykk. Troen lar oss søke etter møte med Jesus i hans ord og i tegnene på hans nærvær. Vi har tillit til at han i Guds kraft vil fornye og henbrede oss, tilgi oss og rette oss opp, og at han kan og vil styrke og nære oss, rense oss og opplyse oss. I ord og symbolske handlinger vender han seg til oss. Det er derfor av største betydning at de troende lett kan forstå de sakramentale tegn og hyppig motta sakramentet som er innstiftet for å nære kristne liv. Konstitusjonen om den hellige liturgi, Sacrosanctum Concilium, vedtatt av det andre Vatikankonsil, sier igjen viktigheten av sakramentenes vesen og deres betydning i kirkens liv i kapittel 3.
Sakramentene skal tjene til å hellige menneskene, til å bygge opp Kristi legeme, og endelig å yte Gud en lykkelse. Men i sin egenskap av den har de også en pedagogisk oppgave. De ikke bare fortsetter troen, men gjennom sin bruk av ord og ting nære, styrke og uttrykke de den også. Og det avkommer at de kalles troens sakramenter. Vel meddeler de nåden, men ved feiringen av sakramentene blir troende dessuten på beste måte gjort rede til å motta den slik at den setter frukt, til å dyrke Gud på rette måte og til å la kjærligheten utfolde seg. I forbindelse med barmhjertighetens ord presisterte pave Frans også hvor viktig det er om Guds tilgivelse i botens sakrament. Guds tilgivelse kan ikke nektes den som angrer. Fremfor alt når den angrende oppsøker skriftemålets sakrament for å oppnå med Gud. Prestene skal forberede seg til denne store oppgaven ved å vite og forene et ord som uttrykker en virkelig velkomst med en refleksjon som hjelper til å forstå den synden som er begått, og peke på en sann omvendelsens vei for å nå frem til å ta imot Guds sanne og generøse tilgivelse, Han som fornyer alt med sitt nærvær. Helt fra Jesu tid har Kirken forkynt at Gud først og fremst kjennetegnes ved den kjærlighet, nåde og miskunn Han har vist oss mennesker. Denne kjærlighet, nåde og miskunn fortsetter Gud å gi oss del gjennom skriftemålets sakrament, hvor den angrende synde mottatt Guds tilgivelse. En regelmessig skriftemålspraksis har de fleste steder helt frem i dag vært et kjærtegn på katolske kristnes fromhet. Dette hang fremfor alt sammen med den neste allmenne forestilling at bare etter et godt skriftemål kunne man ta del i Kristiens kommunion. Der de kristne ble oppmuntret til å gå til kommunion, også når de ikke hadde skriftet for hver gang, endret deres forhold til botens sakrament seg. Å gå til skriftet virker ikke som en moderne ting å gjøre. Det er nok veldig få som trives i skriftestolen, eller som gleder seg til å skrifte. At mange skrifter mer sjelden, eller meget sjelden, eller som gleder seg til å skrifte, kan antyde at mange vanskeligheter med å uttrykke omvendelse og bønn om tilgivelse i skriftemålets tradisjonelle form. Disse vanskelighetene er fremfor alt de som forbinder skriftemålet med angstfremkallende og fornedrende erfaringer. Dette er også en erkjennelse som har vokst frem gjennom mitt liv, barndom, men også som prest, av de mange erfaringer som skriftet var, av de mange historiene som jeg har fått høre. Kirken kjenner ikke bare til en forpliktelse til å søke botens sakrament, men også til en innbydelse til denne form for bot. Bak dette stod mange kristnes erfaring av at botens sakrament var og er en viktig hjelp til en levende tro. Mot denne erfaringen kan man ikke bruke andre kristnes gode eller bedre erfaringer med andre former for bot. Men vel kan slike erfaringer tjene til nærmere å begrunne innbydelsen til botens sakrament. Det er ingen selvfølgelighet at vi varig kan regne med å kunne leve ut fra Guds tilgivelse. Vår daglige syndighet kan vokse til og bli en byrde som kan være en alvorlig hindring i vårt liv. Det kan være viktig at vi leilighetsvis blir oss bevisst hvilken gave tilgivelsen er for oss. Vår bevissthet må da ikke bare være preget av våre tanker. Dypere når en handling
der vi stiller oss overfor Guds nyskapende godhet og lar oss motta tilgivelse. Det er en livs- og troserfaring at vårt liv og vår tro taper der vi ikke lenger har noe selvkritikk, kritisk blikk på oss selv. Botens sakrament kan være en viktig tilskyndelse til å prøve seg selv. Å praktisere og gå til Skriften med regelmessige mellomrom kan stå som et viktig holdepunkt i livet. Det kristne ikke lenger regelmessig feirer den sakramentale bot, kan det likevel være viktig for dem å gi et slags regnskap over seg selv. Det kan skje i tiden for de store kirkelige feste, eller det kan være tide med retrette og besinnelse på vårt livs grunnlag. Ikke minst gir biografiske minnedager oss tilskyndelse til å se på vårt eget liv, og nå og på ny overgi det til Guds fornyende kraft. Også der hvor kristne forsøker å leve i troskap mot dåpen, har det mening når de i Guds sakramentet søker kontakt med den løfterike kraft i sin dåp. Dette gjelder særlig da de er blitt døpt som barn, og derfor ikke kan forbinde dåpen med konkrete erfaringer. Den sakramentale feiring av boten er en mulighet til å gjøre erfaringer med det å være døpt, også når kristne ikke kommer på grunn av alvorlig dødbringende synd, kan de erfare hvordan de i overgivelsen i Guds barmhjertighet blir født på ny. Det er forskjellige navn som man bruker også til botens sakrament. Vi har fem forskjellige navn. For eksempel, vi kaller den omvendelsens sakrament, fordi det fullbyrde sakramentalt Jesu kall til omvendelse. Botssakramentet, fordi det bekrefter et personlig skritt av betydning for forhold til kirken i retning av omvendelse. Den tredje, det er skriftemålssakramentet, siden det å skrifte syndene for presten er en vesentlig del av dette sakramentet. I dyp mening er dette sakramentet nemlig også en bekjennelse. Den fjerde, det kalles tilgivelsens sakrament, fordi Gud gir den skriftene tilgivelse og fred. Og den siste heter det forsoningens sakrament, fordi det gir synderen Guds kjærlighet så forsonende. Det er nær likende på grunn av sakramentets form, der bekjennelsen av syndene står sterkt i forgrunnen. Den skriftemålet, i skriftestolens anonymitet, forbereder de enkelte seg i ensomhet gjennom gransking av samvittigheten, ange og gode forsetter. Etter sin bekjennelse får de høre noen ord fra presten, blir pålagt en bot og motta så syndforlatelsen. Etter skriftemålet takker de for den tilgivelse de har fått. Den liturgiske nyordning skal fremfor alt gjøre det tydelige at botens sakrament er en feiring av en gudstjeneste. Den kan bestå av følgende elementer: presten og den skriftenes forberedelse gjennom bønn, hinsen og åpning med korsets tegn, lesning av Guds ord som kaller til omvendelse og tillit til Guds barmhjertighet, syndforkjennelse og pålegging av en bot til gjenopprettelse, og den troende uttrykk ange og gode forsatte. Så blir det til slutt syndforlatelse, absolusjon, ved at presten strekker hendene over den troendes hode og sier: Gud, vår barmhjertige far, har ved sin sønns død oppstandelse forsonet verden med seg og sendt den hellige ånd til syndens forlatelse. Han gir deg ved sin kirkes tjeneste tilgivelse og fred. Så forlater jeg deg dine synder i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Og helt til slutt, lovprisning av Gud og utsendelse.
Jeg vil helt til slutt og si at det er mitt håp at stadig flere troende oppdager Guds barmhjertighet i sitt liv og finner veien til godens sakrament, og det søker å motta Guds tilgivelse. Og helt til slutt siterer jeg fra pave Johannes Paul i hans rundskriv Dives i misericordia, rik på miskunn. Og det sier han: Guds kjærlighet kan nå ned til enhver fortapt sønn, til enhver menneskelig elendighet, og fremfor alt til enhver form for morals elendighet, din synd. Personen som mottar miskunn, føler seg ikke ydmyke, men heller funnet igjen. Han opplever å ha fått sin verdi tilbake. Takk for meg.